Hvað segir Guds orð at taka burtur orð frá Guds orði? Ella leggja trætt? Ja, Guds orð segir til at eg vil taka burtur navn hans frá Lúsins bók. Til það sem þann rætti textin segir. Þann brøtti perverterar í textin segir, eg vil taka burtur lút hans frá Lúsins træi. Trista ratta. Jeg vil takke bort til navn hans er ut ur luftsens bøk. Nå, jeg kan ikke høre hukse om det. Det er det som Guds ord sier. Så alvorlig er Guds ord. Og en konger i Jeremia som heter Josia, han fikk en bøkarodl fra Jeremia og Baruk. Og han skratti hana, han vildi ikkje høyra Guds ord, han brendi hana. Nei, han skær hana sundur við en pennaknuði og blekka hana og grigvina og brendi Guds ord. Og så i attartalvene, her som hans rann navn og er koma fyri og i Matteus 8, her er han loppen om. Der stendur papi hans herra, så stendur sonur hans herra. Her er 8 attarli omlåpe, Josia konkurir omlåpen. Hvoi? Til han vreka i Guds ord, så vreka i Gud han. Og tid som i det djeva bøyblir ut og ikkje suttje største på om ditt brøyde hatt og brøyde hatt og brøyde hatt og hatt og vekk og hatt og vekk, hatt for tungt, hatt og kunne det ikkje forstanda, det kunne forstanda alt som det vilja. Det er på av en dans som ikkje bøyt. Det er slik ikkje bøyt. Ongjönda búttur. Allt kunna förstanda allt som du vilja. Och klökt människa brukar bara 25% av sin höjla kapacitet. Det är klökt människa. Då har vi 45% efter som du har kunde brukt. Allt kunna förstanda allt. Utan det som är då. Som är då välja galen som man säger. Och i ovast du hade. Men tir undan tætju. Men tid som færa latt við Guds orði og ongi leggja ui. Hatta gerunch. Hatta gerunch. Tita var onga viring fyrir Guds orði. Tita var heldur onga viring fyrir Guds orði. Ég var ongi alita nøkrin átikun. Ég var bæra alita falki som bývar öttast fyrir Guds orði. Bæði það som það sigur tog etter herren som talar og som vil akta da, det ganger hånd i hånd. Sjåvande ganger til hånd i hånd. Kom, Flora. At det her... Når så at han rette teksteren sier han som teker fra årene noen, jeg har hans bøk, les, oppenberingen av 22 i føreske King James, fra 18 ut, eller 16, jeg hadde 18. Han som legger 30 årene noen i Jesu profetien av Jesu bøk, eller tekker fra årene noen. God skal tekke borster navn hans her ut av Lussens bøk, og fra tingene som er skrivet i Jesu bøk. Til navn vil simpelthen tidsje, og du arver han ikke hos du ikke. Så alvorlig er det. Og ta i hattet enden av bøkene, og god til å sette han så snart skjermen. Bibelen er Guds bøk. Folk heldur til at det heter bøkur, vita bara sætta saman. Folk heldur til at det einasta som er givet inspirerar Gud til det fyrsta som ver skriva. Nei, ta byrja i Gud, ta gav Guds ut år. Men han er løyt, kom gava, han er løyt fram en røynan tekst og varvot en røynan tekst og hefur sauna það sem hann. Hann hefur sorterað út og valt akkra búr sér. Akkra sem hann hefur vilja og veit vita hver textur það er. Ég menn til textus receptus. Ég menn hefur nekvar útgáfur. Já, það er ekki vilja tattar. Það er lúið til múnura. Men svo kom það til stitches að það var tutt og fúinpossa og heimsmál í enda tójarinnar som engst. Engst heimsmál.
og beint at han abla Bretland til et heimsvelte, og Guds år fyr ut vi anglendingun til Kina, til Australia, til Amerika, til Afrika, allast den her som troboar fyrir, her fyrir ut vi en King James Bible. Og ja. Oi, tørsum suðja lúti. Tørsum suðja lúti og gott orð. Hugsa þar til. Altså er ættast. Ættast. Her trönd, nei, kusøðran. Her er ættran. Trøndheim, ja. Her Trøndheim, ja. Formæver i heima med sjånene. Formæver. Båa evangeliet og i et manna minne. Han mykjel høyre bia, evra bina tøya et antisemittist, devlerent, satans, lorst av en helvedes bøypel. Mykjel høyre. Mykjel høyre. Djeva ta man unngå et her, stein for Guds år. Djeva mer kraft. Og til som standa modell til at her, til som Tid som bygger om at her, tid som fortsatt at her, tid som stål at her, tid som kører tommelen oppfyrer seg her. Tid er alt blåst. Hvor den øyneste øyne at du kommer. Det er vel rent. Det er vel rent. Og til, ja, Guds år sier det. Tid som tenker børster av fra årene, og i profetien av disse bøk. Gud vil tenke børster navntekker ut av luftens bøk. Det undrar mig en pinn om navnet kjære Trondheim. Ikke mer stand til Lufsens bøk. Heldig ikke tja. Fløyri og jeg som bøybelfellan her, tikkun som brenna fyrir jæsten her, djeva hatt det ut. Jeg skal si at det kun til at bæje bøybelen tja Dahl og Viktor er nøy lengt bort fra sannlaganon. Der er boar for lengt fra at du Frá tí sanna Guds orðin og tað kvørgin at um lúgi nokk sum helst. Og nú tí sagt mal lúgi kvørgi einum at lærum. Altså er fullstendig ættast yvir. Er man skal kunna fáa seg til at skriva um Matteus 9:13. At er ikki komla kalla tey sum longu gera Guds vilja, men tey sum ikki gera hann. Så hevde omvending fullstendig ut i versen hon. Til omvending hev vi hjärsta, hev vi enkor, hev vi... Det var inte vi gärningar att göra. Det omvending som är till frälst så. Vi är inte frälst till vi gärna Guds vilja. Och att människor som bestämmer sig till att föra gärna Guds vilja vi är heller inte frälst av tog. Det är vi frälst vid att ängra och vända om och vända sig till Jesus Krist och tacka mig ut i honom och vara fyrtjevig och vaska och få hela andan. Så snar var man frälstur. Så snar var man fullständiga perverstera Guds år. I sida åtarna blunkar vi till helvetes vid tigran nutja sattmala. Det kunde allir vända om. Hvert han öjnas i öjna av det kon. Tigran helvetes pack. Og djeva hatta ut. Og djeva hatta ut. Og sjálfun reformasjons årenun. Og referera det til Luther. Og referera det til reformasjonen. Hatt over ontsju vi kvarsi Luther eller reformasjonen eller neka gjerra. Hatt over alt vi frafall. Tremannskap. Og Guds vanvirlighet. Og Guds spottelighet at gjerra. Ontsju anna. Skammu tykkur nei tykkur helvetis bak. Altså sjúr hatta mást du sjá. Ertu sjón gott smæva sjúr? Hatta mást du sjá sjúr. Rokna du tí sjú tí sjú sum ein gott mann. Ja, tí nemli tí at eg vil vera tæ og tí at enn hevi anda drott og er í enn her gangandi at tvoim bøinuna gjörni og eg ma checklast við kun eg ma meir kan sjá ta sum kan
Jeg vil først og fremst være en sannløkans maver. Ikke en hyggelig lortende klotte. Og jeg vil ikke være kjeptur for hverste penger eller mann er og eller næka som helst. Fast man ved godsår, så skal det være godsår man fast ved. Gjever man falt ikke, sier man seg gjever falt ikke godsår, så skal det være godsår man gjever dem. Nå ikke satt malen, ikke godsår. At det fænans år. Nå ikke satt malen er fænans år. Fænen øyre at det er fra adelsett. Og ja, men sier du ikke øysene til at bøyblen som Victor Daler perverterer jeg? Ja, det sier jeg øysene. Og hvor er perverteret her? Fænen selv. Ter stand og Aleksandruskun Hanridun, som er perverteret her av vittlagjæren. Langt og i første år og alt. Hatt er slett ikke gods år. Hatt er ikke gods røyne år. Altså, der bøkene er nøyringer. Nå er ikke sattmalen er ikke ute i eitjene, det er fullkomlig lengt ute. De tekker årborstor og kører år inn akkurat som de vilja. Det har vi ikke ringet samvitsku av å kalle for fænanskap. Det er det. Og det er ikke lov til gos rutsi. Jeg kallar det ikke devolrent. Leimen er i føreska bøybelfellan er devolrent allsomul. Tykker jeg større smøyl. Satans åtlar. Skammer tykker jeg og vendt om tykker jeg Satans pakk. Omvending er ikke det samme som at gjøre Guds vilja. Men omvending løyer til at du først at gjøre Guds vilja. Tog at ditt hjerte kommer i kontakt med Gud. Og han slipper et hund i hjerte. Og han endur nu gjør ditt hjerte. Han gjør ditt hjerte livande. Og til fra hjerte han at løyet spretter opp. Tog kommer et annet løy fram at han vender om. At han har god til å komme inn i ditt hjerte av sånn. Det kommer et annet løy fram, og du først tar at gjøre Guds vilja. Men at brøyta omvending til at gjøre Guds vilja, det er hverst mer eller minne enn satanist, kan jeg holde seg til her, herre, devilshøyt, Trøndheim, til atler og armor, devil og fjerne, skamma deg av ditt helvedes barn. Til ytterlast datt i heima med sjønene, hvis jeg troboer i atna troboer, og løsla og prestar og alt kan standa saman om hatta og smøyla fri hæsson og promovera hatta og stola hæsson i troboanon og av fonton og bløvon og ditten og datten og ditten og datten vysa sitt ansikt fri hæsson og så er det et antisemittist helvedes lort opp ur høyta hula helvede. Det er hva det er. Stod det ikke suttet der sort, starblinder, skoitbøyter og delrenter. Og ta meg bare gjerne, jeg må bare gjerne ta nye stov. Det kunne ikke være annet enn det. Det er det. Fullstendig kokkbøyt. Og nå blir jeg der om at jeg får at det her tilmeldinger, eller få feedback om er det ankre feiler? Altså, det onkel feiler? Det onkel mangler? Onkel ting gale? Det ikke en setning du rett og gjør. Det ikke en setning du rett og gjør. Frukten er hva som... Altså, alt det som det er. Det er ikke avgodet. Du kan kjoppe det av og tvøyte det bort ned etter høyden til helvetes. Det er det eneste rettet. Tenk hva det er. Så fer at det her som det kom fra. Ikke så vel. Hei, du funnet det ut høy hvis du har skrivet et brev til tunne kone, eller til tunne onnost, eller akkurat helt personlig brev, og du skriver det, du valgte årene så omhyggelige. Og så kom anker her, og sier, ja, det er noe bedre,
Det som mønt vær nøkker lunda, at du varst, og i tann, nøkker lunda, og i tann rann. Edla her aløya, som det som 45 grader, for å bo i handavegin, edla, trus, edla, du utletur en setning her, edla, brøyder akkurat ditt. Tvall, tæt jes pett, du gjør akkurat som du vilt, vet du. Det her? Det tar vi det litt. Kan man gjøre det her ved Bibelen? Det er helt det føreska Bibelfellet. Føreska Bibelfellet kan vente om at la må Herren slå det kaldt. Det kan være til helvetes. Og Jesu navnet, og det skoet jeg at du helter. Jeg svekker, passelig jeg svekker. Det jeg, ja. Det var bare det at jeg øktes bare godt. Jeg øktes ångan som øktes ångan mann og i fyrjen. Jeg kunne ødelig vente om at jeg kunne etta lorst. Fjerne året i Bibelen. Det er helvetes pakk. For meg dette bare en stedfesting, eller en reflektering av hvordan jeg fætelig utvattnet og frafattelig egentlig alt det høyla i det. Jeg vet at jeg selv Pauli Høy i en helvetes Bibelfellet noen. Dólamæðurinn, Daniela Dól, þessi er, som man heldur, eller som man ænafer held vera hauper andalegar, ég heldur vera hauper, búttar, deyjar, frafallnar og devurendar. Begge Páli Høy og Dólamæðurinn og, ég veit ekki, öll tíð og ég sem félan her. Og þið smúlast bara, þið mannslöjtjandi öllar, þið sjá gram af Guds öttu utikun, og de skuta av Guds år. Jeg standa modell til dette her, og gjev hattet ut. Jeg lade slik, typisk, det er slik lista, det vet jeg slik, det vil jeg ikke pett. Åja, det bare en bøybel, det en bøybel. Jeg vet, jeg synes ikke du at det kun. Støyndeier og kubøyter og devlerender. Et la verdikken ur, men de omtikker som man säger, helvetspack. Så vera nævn tja taumen og i føreska bibelfellan og vi i luftsynsbauk. Mot svær jeg trygg ved Guds åre at ta vera det ikkje. Jeg sier, jeg trygg ved Guds åre at de som brøyta og rönja og perverterer hans år brøyta og dvast utleta år, altså år, Israel vekk, sintere, omvending vekk, ditten datten. Til tog er Gjersen ikke ursen her. Til tog er så kontanter og bønforandligur, sier det akkurat som det er. Jeg trygg ved Guds året at det verre deg ikke. Tenk om å vende seg om, og be alt førre folk om ombering for at det var givet ungdommen under fyrjun enn satans perversjon. Og ma god så suttja og nøye til dekara saler. Om det ikke gjør det, så skal sjur og høygård djeva dekken opp til satan til øyeleggingen av kjøttenen. Svagt, tell ikke sjukka til alder. Hette nekka være svekker iver. Så du kunne gjerne kalla meg svekkan. Svekker vi i munnen og vi pennen. Sier du kun sannlaugan akkurat som han er. Gjørs vel. Jeg har lukka større viring fyrir, hvis ikke større, fyrir frumuraren og satanisten som limen og i føreska bibelfellan. Frumuraren og satanisten og illuminati devlen. Du vet, tar eru tersen. Tar er av satan og tar berkje nekra masko. Tidjer av satans arbeid og ber kristelige masko. Tog er til største hyklarer som finnast. Tid er auratvise tænarer. Tid er tænarer satans. Ta god til der. Det er godt til der.